Martinsen. Hun er leder for organisasjonen NOAH for dyrs rettigheter. I en serie artikler i Morgenbladet denne sommeren har hun tatt for seg ulike deler av norsk matproduksjon. Og Siri Martinsen, som da er leder for NOAH, hvorfor mener du at norske bønder driver med mishandling av dyra sine, selv om de holder seg innenfor de lover som samfunnet har sagt er akseptable? Ja, det går ikke så mye på bøndene, men det går nettopp på lovene. Industrielt husdyrhold er et system hvor dyrene, som da er offer for dette systemet, omtrent ikke får utløp for sine viktige naturlige atferdsbehov. Noen av oss tenker kanskje at dyr har det greit så lenge de får mat og vann. Det stemmer altså ikke med forskningen og det vi i dag vet om dyr. De trenger langt mer enn det. De trenger å få utfolde seg. De trenger et rikt liv. Altså, de trenger frihet, bevegelse, veldig mange av de samme tingene som vi selv trenger. Gi meg noen eksempler på dette. Ja, vi kan jo ta eksempel på for eksempel en ku som står store deler av sitt liv bundet til en bås. Der kan hun ikke bevege seg omtrent i noen retning, og hun har også en strømførende bøyle over ryggen som gir en elektrisk støt når hun da skal kromme ryggen for å gjøre ifra seg, slik at hun tar skritt tilbake og gjør fra seg gjødselrenna. Dette betyr at det dyret da ikke har normal sosial omgang med andre kyr, det er et flokkdyr. Hun har ikke mulighet til å bevege seg nesten i noen retning i flere måneder i strekk. Vi har også eksempler på dyr som vil direkte påføre fysiske skader på grunn av kjøttproduksjon og annen animalsproduksjon. For eksempel kyllinger er et, det gjelder flere dyr, men kyllinger er kanskje det mest ekstreme eksempelet. Her har vi da fugleunger som vokser så ekstremt fort at verken beinstrukturen eller de indre organene klarer å følge med når kjøttfylden skal vokse, og det resulterer i smertefulle tilstander, sånn som rett og slett vann i buken, altså organsvikt, men mest vanlig er det også da med knekte bein, leddproblemer, altså beinlidelser. Omtrent bare 36% av broilerkyllingene har normale bein ved 4 ukers alder, og det er ikke en gammel fugleunge. Dag Henning Reksnes, du er administrerende direktør i kjøtt- og fjørfebransjens landsforbund. Du har hørt Martinsens karakteristikker og eksempler, men du sier samtidig at alt dette skjer selv innenfor det regelverk som er. Er ikke det et problem? Jo, hvis det hadde vært slik som Martinsen hevder, så er jeg enig at det hadde vært et problem. Men det er jo ikke slik virkeligheten er. Nei, og hvordan er det da? Jo, vi har veldig god statistikk over hva som skjer i forhold til dyrevelferd i Norge, og den statistikken viser jo helt andre tall enn Martinsen opererer med. Og Martinsen her sier jo det at hun ikke angriper bøndene, men det er jo faktisk det hun gjør. Og det hun tar så fullstendig feil i, det er at det hun kaller industrielt dyrhold, det er egentlig ikke industrielt i det hele tatt, men en veldig tett kontakt mellom bonde og mellom dyr. Og jeg tror at Martinsen burde kanskje besøke et par gårder, så hadde han sett at det slett ikke er dyremishandling som pågår, men et meget bra dyrehold rundt omkring i Norge. Mm. Ja, som veterinær har jeg jo selvfølgelig besøkt en god del gårder, og det anbefaler jeg også forbrukere til å gjøre, spesielt da kanskje kyllinggårder, siden vi spiser mest kylling, og det er ikke et pent syn. Jeg stusser over at du både nå og i Morgenbladet sier at jeg gir feilopplysninger, men mener du virkelig at kuer, altså mesteparten av norske kuer, ikke står på bås slik jeg har beskrevet? Mener du virkelig at det ikke er beinproblemer for kyllingen i kyllingproduksjon, altså til tross for at EU nå holder på med en vitenskapelig utredning om nettopp de genetiske problemene kyllingene har? Er det det du sier? Reksnes? Martinsen beskriver et dyrehold i Norge som minner meg om Animal Farm, altså at der alle dyr har vært terrorisert. Ja, men nå har hun stilt deg noen konkrete spørsmål. Jo, og jeg skal gjerne svare på spørsmålene, for vi har faktisk ingenting å skjule, hverken i norsk landbruk eller i kjøttbransjen generelt. Og vi har hun har gitt en relativt barsk beskrivelse, og hun er en veterinær som faktisk er rundt på gårdene. Jo, det, hun påstår det, men... Men har du ikke hørt litt, om dette? Jeg er litt interessert i hva slags gårder hun faktisk da har besøkt, fordi det stemmer jo ikke med det store bildet. Hvis du ser på statistikken til Mattilsynet, hvis du ser på statistikken innsamlet i forhold til animalier, så er det helt andre tall.
og det er veldig liten forekomst av disse problemene som Mattisen beskriver. Så det er ja, altså ikke 75% av norske melkekyr som står på bås, og, og kyllinger som lever 24 stykker på hver kvadratmeter, og 20 000 i hvert lovebygg. Det eksisterer altså ikke det i Norge da. Det som vi har i Norge er at vi har i dag et flertall av dyr. Svar på det spørsmålet. Svar på det spørsmålet. Ja, hvis jeg får slippe til, så skal jeg gjerne svare på det. Vi har et flertall av melkedyr som står på bås, ja. Men du sier at det å stå på bås er det samme som at det er dyrmishandling, og det er slett ikke tilfelle. Og så skal jeg også huske det at selv om det er lovpålagt kun 8 uker med ute for disse kyrene, så har det aller fleste av dem mye lenger ute, og det aller fleste bøndene, nesten alle bøndene, er opptatt av at dyret har det godt å stelle med deg. Og du sa jo selv litt om sosial aktivitet, og det pågår faktisk det i fjøsen selv om dyrene ikke er løse. I tillegg så er vi ferdig med å legge om til løsdrift, og det vet du indelig godt at vi er det. Vi har gjort veldig mange tiltak, vi satser stort på FoU, opplæring, og vi har en kontinuerlig kartlegging av den situasjonen som Mattisen beskriver. Problemet er jo bare det at Mattisen har en annen agenda. Hun er egentlig ikke veldig opptatt av dyrevelferd, men ønsker rett og slett at vi ikke skal ha dyrehold. Ja, men det er jo nettopp fordi jeg er opptatt av dyrevelferd. Jeg ønsker at det skal forbrukes minst mulig av de produktene som påfører dyr lidelse. Men jeg tar, jeg vil gjerne ta din utfordring. Vent litt. Nå har jo Martinsen fått lov å stille spørsmål. Reksnes, vent litt. Hun må svare på det du sa. Kan jeg få lov til først ta utfordringen din? Du sier at du vil invitere til gårdene, og den utfordringen tar NOA, for vi ønsker å kunne komme og dokumentere med foto og film norske slakterier som stenger dørene sine til med for norsk presse, og de beste kyllingfarmene du har å oppdrive. Da kommer vi gjerne. Så vil jeg gjerne gå over til det du snakker om. Vent litt nå. Reksnes, vi må runde her. Mm. Reksnes, er hun velkommen på norske gårder for å se hvordan det egentlig er? Ja, selvfølgelig. Norsk landbruk har ingenting å skjule. Ok, da sier jeg takk til dere. Da ses vi. Det britiske